said goodbye to me. I looked in the mirror. Men koser du mye med barna dine? Ja, selvfølgelig. Ja, det må du ikke gjøre. Da blir det normalt. Jeg skulle ønske at jeg hadde hatt kunne sitte og tegne og ikke tvile, ikke ha noe tvil om at det du gjør det du skal gjøre. Jeg skal ikke stille meg de vanlige spørsmålene. Hva de vanlige spørsmålene? Hvem jeg hva jeg driver med. Hvem det, hva driver med? Hater jeg, det er bare å spørre. And the song is gone.